Din røver. Det er det sterkeste jeg har opplevd noensinne. Altså, noen som gjør en sånn låt til meg, det var helt rått. Alle de minnene som jeg har av Lars med hundespannene og bikkjene som liksom kommer. Unnskyld, de har gått så mange kilometer, så mye slit, så mye jobb, og så kommer de liksom kjørende oppover inn mot målstreken, ikke sant? Til en så vanvittig sterk låt. Så jeg er så takknemlig. Jeg er bare helt satt ut. Jeg trodde at hun skulle bli glad for dette. For det betyr veldig mye for henne. Lars og hundene og det livet. Og det var det jeg ville på en måte hylle, da.